Hei, gorgeouses! I dag så er jeg så ekstremt heldig å ha med meg en veldig, veldig spesiell gjest ved siden av meg i den rosa sakkosekken. Men for dere som måtte være litt yngre enn meg i en 91-modell, så er det ikke så sikkert at min gjest måtte virke så alt for sent. Men for oss som er født på begynnelsen av 90-tallet, eller tidligere, så tar jeg det så for gitt at min gjest nå vil bringe med seg shitloads med nostalgi. Og selveste VHS-kassetten. Først og fremst, velkommen! Tiden de har forandret seg. Først så overtok DVD-en, deretter begynte streaming å bli mer og mer populært. Og det er nå sitter og lurer litt på da, hva du egentlig bedrevet med i den stadig mer og mer digitaliserte tida? Unnskyld. Jeg forstår veldig godt hvis dette er et litt sårt tema, så kan hele vinkel oss inn litt mer positivt fra meg nå. Og så befinner vi oss i en tid hvor ting som var særlig populært på 80- og 90-tallet er blitt inn igjen, rett og slett. Ikke bare har fått den ene remake-en, rebooten og oppfolgeren etter det andre, men så er det også en del youtubere og tiktokere som skamløst har benyttet seg av det ene etter det andre VHS-filteret. Og det må vel kjennes ganske godt i teipen. Jeg begynner å få en litt urgent følelse. Jeg har rett og slett klart å huke tak i en stumfilm. Og dem er det rimelig håpløst å få lyd i. Stekkars.